I dag har jeg oppsummert vårhalvåret, fortalt om de sakene vi har jobbet med og hva vi skal jobbe med til høsten. Og det tre hovedsaker vi jobber med. Det arbeid, Europas laveste arbeidsløshet. Det å fornye og forbedre verdens beste velferdssamfunn, flere hender i eldreomsorgen, samhandlingsreformen, altså ruste opp helsevesenet og bruke penger på vei, bane som vi i gang med, men også integrering. Få ned asylsøkertallene har vært viktig for oss, og vi har i dag nye tall som viser at vi nå anslår at antall asylsøkere som kommer til Norge blir redusert fra over 17 000 som vi trodde i fjor høst til 10 000 i år. Og det tredje hovedtemaet, det miljø. Vi skal være ledende i den internasjonale arbeidet for en klimaavtale, og vi skal redusere Norges utslipp. Så arbeid, velferd, miljø de tre sakene jeg snakket om i dag.